Einar, skal vi dele? Skal vi dele? Skal vi dele? Einar, skal vi dele? Skal vi ikke dele? Einar, skal vi dele? Hva? Skal vi dele? Det er din godis, Einar. Skal jeg ta Einar? Einar, kan ikke jeg fortelle den da? Hæ? Hallo? Ja, Einar. Sitt. Sitt. High five. Ja. Skal vi kjøre opp for Bamse? Bamse. Ja. Einar, er det ditt nå? Ja. Vil ikke du dele? Det er liksom...